I dag skal jeg snakke om skatt, skattetrekk og skatteprosent. Vi begynner rett med et eksempel. Thomas tjener 7550 kroner og betaler 24% i skatt. Hvor mye får Thomas utbetalt? Vi skal løse denne oppgaven her på to forskjellige måter. En måte å se det her på er følgende. Vi tenker oss bruttolønn på 7550 kroner og trekker fra 24% av de 7550 kronene. Av 7550 kroner. 24% av 7550 kan vi regne på følgende måte. 7550 delt på 100 ganger 24. Det gir oss 1812 kroner. Altså, for å finne ut hvor mye Thomas får utbetalt, regner vi 7550 kroner, som er bruttolønn, og trekker fra skatten, som er på 1812 kroner. Og det vil gi oss 5738 kroner. Det er altså hvor mye Thomas vil få utbetalt. Vi skal også se på en annen måte å gjøre det på. Vi ser på Thomas sin bruttolønn som 100% av lønna. Vi må gi fra oss 24% av den lønna i skatt. 24%. Altså vil den lønna Thomas får utbetalt tilsvare 100% minus 24%. Han vil altså få utbetalt 76% av lønna, av bruttolønn. Så for å regne ut hvor mye Thomas får utbetalt, regner vi bare 76% av 7550 kroner. Det regner vi på følgende måte. 7550 delt på 100 og ganger det med 76. Og det gir oss 5738 kroner. Vi skal også se på hvordan du kan regne ut hvor høy skatteprosent man har dersom man vet hvor mye man tjener og hvor mye man får utbetalt. For eksempel, Ole tjener 20500 kroner og får utbetalt 17400 kroner. Hvor høy skatteprosent har han? Vi tenker oss at det Ole tjener er 100% av lønna hans. For å finne ut hvor høy skatteprosent Ole har, så må vi regne ut hvor mye det Ole får utbetalt utgjør i prosent av full lønn. Det kan vi regne ut slik. 17400 delt på 20500. Det gir 0,8487. Og det runder vi av til 84,9%. Vi runder av de desimalene til 9. Ja, altså, Ole får utbetalt 84,9% av full lønn. De prosentene som da mangler fra 100% må da være den skatteprosenten Ole betaler. Og det finner vi ut slik. 100% minus 84,9%. Og det gir oss 15,1%. Ole betaler altså 15,1% i skatt. Vi skal se på et siste eksempel. Simen får utbetalt 20440 kroner etter å ha betalt 27% i skatt. Hvor mye tjente Ole? Hvis Ole har betalt 27% i skatt, så må 20440 utgjøre 100% minus 27%,
som er 73% av full lønn. Altså 20.440 er 73% av full lønn. For å finne ut hvor mye full lønn er, altså 100%, så kan vi tenke 20.440 delt på 73. Det vil gi oss 1% av full lønn. Det vil gi oss 1% av full lønn. Siden 20.443 tilsvarer 73% av full lønn, så kan vi dele det på 73 for å få 1% av full lønn. Vi finner at det blir det samme som 280. Altså 1% av full lønn er 280 kroner. For å finne 100% av full lønn da, så ganger vi 1% med 100. 280 kroner ganger med 100. Det gir oss 28.000 kroner. Simen tjente da 28.000 kroner dersom han får utbetalt 20.440 etter å ha betalt 27% i skatt.